Hei og velkommen til podcast episode 3 om mobbing. I dag skal jeg ta tak i læringsstiler og de overordnede problemstillingene rundt mobbing. Mitt navn er Torfinn Johansen, og jeg er spesialpedagog. I dag må jeg dra linje fra samfunnet for å beskrive skolen. Jeg må ta et lite forbehold. Jeg vet at det er mange lærere som har det travelt, og at mange skoler kanskje er underfinansiert på bemanning. Det kan være svært utfordrende å arbeide som lærer uten ekstra øyne og ører i friminuttene. De 8 læringsstiler ble utviklet av Armstrong og Gardner og kom ut i år 2000. De heter 1. Logisk matematisk, 2. Sosialt, 3. Verbalt språklig, 4. Romlig visuell, 5. Kroppslig kinestetisk, 6. Musikalsk, 7. Personlig, 8. Naturalistisk. De aller fleste mennesker har flere talenter. Jeg er logisk matematisk og litt verbal. Mine svakeste sider er kanskje romlig visuell og musikalsk. Det som er interessant med dette, er at det gir deg noen talenter, kanskje intelligenser. Jeg tenker at hjernen er ment til å stimuleres. Det gjelder bare å finne ut hva som gjør deg lykkelig. Er du kunstner og blir glad og engasjert av å male? Eller kanskje er det eksperimenteringen som gjør deg lykkelig? Da skal du selvsagt gjøre det. Kanskje kan du bli så god at du kan leve av det. En annen person vil være både verbal og sosial. Oftest finner vi de blant for eksempel journalister og politikere. Men før jeg snakker meg bort her. Vi skal konsentrere oss om de 3 første. Logisk, sosial og verbalt. Gjennom å utføre en form for test. Denne testen har jeg drevet og testet med en slags rundspørring de siste 3 månedene. Testen går sånn her. En tante av en 3-åring har avsluttet livet ved egen hånd. Du forteller at tanten er død. På spørsmål fra 3-åringen om hvorfor, svarer du at hun var syk. Er det her en hvit løgn? I hovedtrekk får jeg 3 svar. Den logiske sier, ja, det er en hvit løgn. Den logiske resonerer ved å ta vekk all informasjon som ikke hører hjemme i spørsmålet. Løser oppgaven som en matematikkoppgave. Den verbale sier, nei, løgnen er for stor til å kunne kalle den en hvit løgn. Språklig er dette helt korrekt. En hvit løgn er liten. Størrelse på løgnen er vesentlig, og denne løgnen defineres som for stor til å være hvit. Den sosiale sier, du sier ikke sånt til en 3-åring. Eller, vil en 3-åring forstå konseptet? Vi ser altså 3 helt ulike perspektiver i denne testen. 3 ulike måter å tenke på. En vennlig sosial sier, vil en 3-åring forstå konseptet? En uvennlig sosial sier, du sier ikke sånt til en 3-åring, jævla idiot. Spørsmålsstilleren må derfor vite hvorfor han eller hun stiller spørsmålet. De uvennlige sosiale vil ikke forstå at det er et abstrakt spørsmål og ikke en faktisk hendelse. Men likevel bruker de voldsomt med makt. Nysgjerrigheten rundt det å undre seg over mennesker er borte. Hvordan ulike mennesker tenker ulikt, det er omtrent borte. Se for deg at du er i en gruppe og stiller spørsmålet og får idiotsvaret tilbake. I en simultan samtale uten å vite noe om bakgrunnen for spørsmålet er stilt, blir alle de andre redde. Her har den sosiale brukt makten sin. Det er få barn som forstår. Og
at den sosiale misforstår faktisk hele settingen, men tar altså definisjonsmakten. Som du sikkert husker fra forrige episode, krymper hjernen. Det betyr at amygdala tar kontroll og lammer hjernen fullstendig, slik at verbale motsvar uteblir. Den eneste som kan greie å si imot den den verbale, hvis barnet er gammelt nok. Det vil være mange slike konflikter i barneskolen, der barn tolker ting ulikt, og noen idioterklæres når gruppen har bestemt seg for hva som er riktig. Konformitet er nemlig en viktig greie for mange barn og voksne. Jeg synes konformitet er farlig for demokratiet. I Norge har vi bestemt at alle skal være sosiale. Den viktigste egenskapen arbeidsgivere søker etter er sosial kompetanse. Ogden, han hevder at sosiale ferdighetsdimensjoner er samarbeid, selvstendighet, empati, selvkontroll og anerkjennelse. Selvstendighet og konformitet går ikke hånd i hånd. Det er rett og slett ikke mulig. Mobbing av andre med avanserte teknikker er en suksessstrategi. Da har du selvkontroll, men du hverken anerkjenner eller har empati overfor offeret. Det er enklest å skaffe venner gjennom et kunstig fiendebilde. Gjennom et vennenettverk kan du få arbeid. Kompetanse er i mange tilfeller uvesentlig i offentlig sektor. Barn danner grupper. Først er det voksne som er de kunstige fiendene. Ikke fortell de voksne. Det er mer eller mindre stilltiende aksept for at man ikke forteller voksne om sin gjøren og laden. Har de gjort noe galt eller vært uheldig, så ikke fortell de voksne. Senere utvikler det seg til at andre barn blir fienden. Jeg skal komme nærmere inn på dette i en senere episode. Barn derimot, som har felles interesse utover det sosiale, vil danne relasjoner basert på felles oppmerksomhet. De er ikke så opptatt av å skape kunstige fiender. Fotball og musikk er eksempler på dette. Det er ikke dermed sagt at en trekkspiller og en fiolinist finner tonen. I noen tilfeller har vi ekstreme talenter innenfor spesialiserte sjangre. Det gjelder å finne de, slik at de kan bruke hjernen slik det er ment til å brukes. En ubrukt hjerne er gjerne en deprimert hjerne. Det sosiale talentet er gjerne det som er anerkjent som det viktigste i vårt samfunn i dag. For meg er det et sykt samfunn, for det utelukker så mange mennesker. Alle mennesker har større eller mindre vinduer eller dører for et eller annet talent, som da blir et interessant hjernestimuli. Og alle mennesker har et sosialt behov. Der noen trenger å være sosial hele tiden, trenger ikke alle det. Det så vi blant annet under pandemien hos mange. Har du blant annet et logisk talent, har ytret noe feil i et øyeblikk og blitt slått ned på, er du sannsynligvis ikke mye verd. Det verste er at ulike tankesett får ikke utvikle seg slik at barna kan utvikle egne identiteter og tankesett som kan bli verdifulle i fremtiden. Det sosiale narrativet i denne sammenhengen er det viktigste. Vi kan si at selvstendighet skal være ikke-eksisterende i det sosiale narrativet. Evnen til samarbeid er ikke å diskutere Sokrates tese, antitese, for å skape en syntese, en sammensmelting som passer flere, men å godta det sosiale narrativet. Innovative mennesker er for eksempel bannlyst når det sosiale narrativet er på plass. Psykologen Dorte Birkmose hevder at dette er forråelse, eller forråtnelse på norsk, når mennesker føler avmakt. Jeg tror hun har helt rett, men jeg vil legge
til at de sosiale har sjelden vært interessert i andres tankesett. De sosiales tankesett er så anerkjent som det eneste viktige at vi overser eller bryr oss ikke om at andre mennesker tenker annerledes. Det er et maktgrep, et overgrep der vi devaluerer mennesker, fra de er barn til de er voksne. Og spesielt viktig er det i offentlig sektor. Dette får selvsagt konsekvenser. Jeg ønsker å trekke linjer fra mobbeofre som går direkte fra skolebanken til uføretrygd. Barn som tar selvmord fordi at de ikke finner noen å være sosial med. Barn som føler seg annerledes fordi de ikke anerkjennes som hele mennesker, fordi de ikke har god sosial kompetanse. Vi kan kalle det for sosial ekstremisme. Men likevel, kjære lytter, vi trenger de sosiale og verbale også. Vi kan ikke bare snakke negativt om dem. Før du i hele tatt vurderer å rette sinnet mot noen, vær klar over at vi trenger alle på laget. Vi trenger ikke lage fiendeforestillinger. Derimot så må de forstå at jeg egentlig ikke snakker negativt om de. Jeg snakker riktignok fra min synsvinkel, men også sak. Den kraftige ordbruken er et virkemiddel for å få de selv til å lytte. Men det kan godt hende at jeg feiler, og de tyr til forrådelse, framfor å endre sin overmenneskelige definisjonsmakt ved å slippe flere grupper til. Jeg må også legge til at når en tolker alt i sosial kontekst, så er det en veldig subjektiv tolkning av ulike problemstillinger. Er det slik at vi har hundretusenvis av mennesker som ikke evner å tenke abstrakt? Som hjelperne i første, andre og tredjelinjetjenesten er sosialt konstruerte, vil de da ikke bare finne og beskrive problemet subjektivt, altså fra eget perspektiv, ikke lete og finne løsninger? Om lærerne kun er sosialt dyktige, hvem vil se, anerkjenne de som ikke